Velkommen. Vi skal denne filmen se på et praktisk problem knyttet til en uendelig geometrisk rekke. Og problemet vi skal se på handler om medisinering. Vi tenker oss en person som tar en medisin, og den medisinen den er slik at maksimal mengde av medisin i kroppen til enhver tid aldri skal overstige 100 milligram. Så er det slik at kroppen skiller ut og bryter ned noe av denne medisinen, slik at vi må fylle på hele tiden. Og i dette eksempelet så fjernes 20% av medisinen per døgn. Så kroppen kvitter seg da med 20% av den medisinen den har i kroppen per døgn. Så er da spørsmålet vårt, er hvor mye medisin må vi ta hver dag for å ikke overstige denne maksimalgrensen. For å løse det så må vi benytte oss av en rekke, en geometrisk rekke. Og da tenker vi oss slik at medisinen som tas i dag, det kaller vi for A1. Så dette her er da skal jeg si, daglig inntak av medisin. Skal vi se om vi kan få laget en rekke ut av det her. Og så er det jo slik at hvis vi da putter en mengde A1 inn med medisin inn i kroppen i dag, så henger det jo litt medisin igjen fra i går. Det som henger igjen da er den mengden medisin man puttet inn i kroppen dagen før, minus det som er brutt ned. Og det er jo da 20%. Og da regner vi ut vekstfaktoren for prosentvis nedgang. Det er da 1 minus 0,20, som er da 0,80. Så hvis vi ganger dette med 0,80, så sitter vi igjen med så mye av medisinene man tok dagen før, som er igjen i kroppen. Og så kan vi bare fortsette. Medisinen man tok for 2 dager siden, den er også brutt ned, men 0,80 opphøyd i A. Så dette er jo denne renters renteformel. Og slik fortsetter det. A1 ganget 0,80 opphøyd i tredje, og så videre. Og denne rekka her sånn, den vil da beskrive den totale mengden medisin som er igjen i kroppen. Fordi da har vi medisinen man tok i dag, det som er igjen av medisinen man tok dagen før, det som er igjen av medisinen man tok for 2 dager siden, og så videre. Og dette tallet 0,80, det forteller oss noen viktige ting. Det er jo denne kvotienten. Og det vi kan se her er at denne kvotienten, den ligger mellom minus 1 og 1. Når vi hadde en uendelig geometrisk rekke med en kvotient som lå mellom disse to verdiene her, så kunne vi beregne ut summen av denne rekka. Og den var ganske enkel. Den var da A1 delt på 1 minus denne kvotienten. Og dette er denne geometriske rekka, den sier vi er konvergent. Og det betyr at den går mot en bestemt verdi. Den bestemte verdien denne rekka går mot, den beskrives av den formelen her. Så da gjenstår det egentlig bare for oss å regne ut denne formelen, og det er jo A1 vi ønsker å finne. Så la oss sette inn. S vet jo vi er summen av rekka, og det er den maksimale mengden medisin vi kan ha i kroppen til enhver tid. Så det er 100 milligram. Jeg setter bare opp tallet her. Og A1, den ønsker vi å finne. Så får vi da 1 minus 0,80 her nede. Og hvis vi snur på den rekka her,
Unnskyld, det uttrykket her, slik at vi får at A1 er lik, og så putter vi inn tall og regner ut, så ser vi at den daglige medisineringen, den må ikke overstige 20 milligram. Så hver tablett vi tar hver dag, den må ikke være på over 20 milligram.